Framover, inn på kassa, ut 45 grader, og der Nypan! Vidunder barnet gjør det! Her er det! Rosenborg svarer! Slår den opp mot Ole Sæter, og det en nydelig flikke Ole Sæter, og Nypan er først på ballen, og ballen i mål! Rosenborg tar ledelsen på Marienlyst! Nypan. Nå får vi en mann. Nypan går selv, spiller Nelsen, gjør det, og så skår!